Jeg krever at Kiwi er oppe til 3 på natta, fordi da er jeg sulten. Ja, dette kan bli en veldig spennende dag. Yes, jeg gleder meg. Nå så er jeg i Notodden. I eller på? På Notodden. I Notodden. Nå så står jeg på Notodden. Jeg skal inn og hilse på ordfører Gry. Hun skal nemlig lære meg hvordan det er å være ordfører. Jeg tror det blir veldig hektisk, men vi får se. Kryss fingrene. Ja, kom inn. Hallois. Hallo. Her sitter du. Nelly. Så hyggelig. Hyggelig. Ja, du, det er Gry. Bare et øyeblikk. Ja. Skal jeg bare... Kvinne. Ja, men det er... Jeg skal bare skrette. Jeg kan ikke prate nå. Ok. Ikke alle kan skryte på seg at jeg sitter i ordførerstol. Nei. Det kan jeg. Det er tross alt bare én i hver kommune. Og så er det valg hvert fjerde år, da. Stemmer. Men det er vel sikkert mye å gjøre, da, når det nærmer seg... Jeg skal bare si at det valg. Er... Det går i ett. Ja, det, det gjør det. I dag så har vi noen oppdrag. Mm. Du skal være ordføreren. Vi skal ut og besøke noen eldre damer. Så skal vi videre på Optime. Og da skal du levere en blomster til dem, fordi at de har vært så flinke de siste. Kan jeg lase noe som har kjøpt den? Og så oppi her har jeg også noe. Skal du bare se. Masse penger. Nei, wow. Det skal du ha. For du skal åpne offisiell åpning. Og da er det sånn... Som representant, eller du kan si som... Veldig mye tro. Ja, ja, ja. Du skal åpne da vår nye badeleke nede i Bystranda. Og det er offisielt. Ja. Er vi klar til å gå? Forstår. Jeg krever at Kiwi er oppe til 3 på natta, fordi da er jeg sulten. Ikke klokka 11 når du pleier å stenge. Alle er enige? Ja, dette kan bli en veldig spennende dag. Yes, jeg gleder meg. Mine første tanker om Gry er at hun er en kjempesprudlende dame, og hun virker som tidenes ordfører så langt. Jeg er veldig spent på å være ordfører. Jeg kjenner jeg gruer meg litt. Hallo, takk for sist. I dag så er det ordføreren. I dag så er jeg ordfører for en dag. Hei, hyggelig å hilse. Nelly heter jeg. Jeg er på Mendel. Jeg er storting. Ja. Vet du hva? Jeg ble veldig imponert over Nelly. Hun har en veldig god kvalitet sammen med mennesker. Jeg vil gi deg denne her. Og si gratulerer med suksess. Akkurat. Men jeg synes du er veldig flink, for du tar det ganske fort. For hvor er vi egentlig? Hvor er denne teknologien? Hmm? Er det på landjorda? Ja, det er jo under vann, da. Ja, under vannet. Så ja. Alt det som gjør, sånn som den vingsen som står der. Ja, veldig kult. Jeg tenker definitivt at det er kjempeviktig den jobben hun gjør, å vise takknemlighet og at hun synes det de gjør er bra. Det tror jeg er veldig, veldig viktig. Nå så skal vi på Bystranda. Jeg skal klippe en tråd. Men altså, vi hopper jo fra det ene til det andre her. Ja, men sånn... Er det sånn hver eneste dag, eller? Ja, det er veldig mye det. Jeg er veldig glad for at jeg var politiker i 8 år i kommunestyret før jeg ble ordfører. Ja. Og egentlig lærte gamet da. Ja, ikke sant? Vi har badeleke der. Ja. Vi skal åpne en til. Okay. Så det er bare viktig for oss å få med oss de folkene som er der da. Nelly, hyggelig hilse på deg. Ordfører i dag. Ja. Huff da, tenker du sikkert. Men jeg er veldig flink. Det bare sier jeg. Hei, Nelly. Hei, Helene. Hyggelig. Skal vi ned og rett og slett foreta åpningen av den nye badeleka? Den ble kjempetøff. Det er de som bestemte, skjønner du. Ja, den var svær. Men hallo, altså, trampoline på vannet, det er jo det. Alle digger jo det. Ja. Nå så skal vi klippe og åpne disse badelekene her. Bading på eget ansvar, ikke sant? Skal vi gjøre det sammen, eller? Med verdens største saks, det må vi bare si her. Og... Åpne! Gratulerer. Takk. I like måte. Det var veldig, veldig hyggelig. Ja, du var flink, altså. Tusen takk. Jeg hadde ikke så veldig mye bakgrunnskunnskap om Nelly, og ei, hun og meg. Men for det første så synes jeg at både dialogen mellom meg og henne har gått veldig godt. Hun har vært veldig lydhør, oppfattet raskt poengene. Så jeg kjenner jo ikke sånn utenifra, men hun har klart bestått ordførertesten. Nå har jeg på meg ordførersmykke. Nå føler jeg at jeg kan gå inn på hvilken som helst butikk, gå foran i køen, handle det jeg vil ha, kanskje få litt billigere penger. Nå har jeg fått det fordi at jeg har klippet opp og åpnet en badeleke. Høres ut som jeg har ødelagt og klippet opp badeleken, det er ikke det jeg har gjort, men jeg har klippet etter båndet her. Og det må man gjøre med dignity. Så. Altså, jeg er jo egentlig ikke en ordfører, så jeg synes at det er litt sånn småskummelt å komme her og late som hvem er du, på en måte. Men så, ja, så gjorde jeg det uansett. Jeg synes det var kjempegøy. Det var jo stas, og de som var der var klappa, og det synes jeg var gøy da. Ok, da er vi ferdige for i dag. Tusen hjertelig takk for at jeg fikk lov til å være ordfører. Det står masse respekt til deg når jeg ser hva du gjør, og hvor hektisk du har det. Så det synes jeg er kult. Tusen takk. Ja.
Og vi snakkes. Og så må du ha lykke til. Det skal kanskje ordfører en gang. Kanskje ordfører en gang. Men du? Ja. Jeg håper ikke du, du får tilgi meg, men nå skal jeg på generalforsamling i NUAS. Ja, så nå må jeg dra. Okay, ha det da. Ha det. Ha det.